Hei! Hallo! Da har du trykket på den linken du har fått i en e-post fra oss. Navnet mitt Tor Atle. Jeg jobber på avdeling for informatikk og e-læring. Og vi har tenkt å bruke de neste minuttene på å presentere en ny mastergradsutdanning som tilpasset nettopp deg. Den mastergradsutdanningen her, den inne i noe som heter IKT-basert samhandling. Livet langt, og det vi ber om noen få minutter. Og kanskje nettopp denne utdanningen, det du på jakt etter. Så følg med nå de neste minuttene, og du skal få høre mer om vår nye og spennende utdanning. Yes! Nå har jeg hoppet på andre siden av skjermen. Det jeg er spent på nå, det er hva lærer vi i dette studiet? Og for å fortelle oss litt om det, så har jeg min gode kollega her, Knut Arne. Knut Arne, hva lærer vi egentlig i dette studiet? Ja, her i studiet her vil vi lære masse om IKT-basert samhandling. Vi vil få kunnskaper i forhold til hva samhandlingsteknologi er. Vi vil få god oversikt over forskjellige samhandlingsteknologiløsninger som benyttes i forskjellige sammenhenger. Når det gjelder ferdigheter, så vil man få trening i hvordan man kan implementere og utnytte de samhandlingsteknologiløsningene i forskjellige organisasjoner. Og når det gjelder den generelle kompetansen, så er det jo sånn at det å ta en mastergrad, det handler om å bli selvstendig, jobb med kompliserte problemstillinger over tid, og gjøre seg forberedt til å jobbe i kunnskapssamfunnet som kunnskapsarbeider, som leder, eller eventuelt å studere videre. Så det er overordnet. Hva går dette ut på? Hvis dere skal ha litt mer informasjon om studiet og om læringsutbyttene på studienivå, gå til den lenka her, www.mweb.no/hist/node/23405. Der finner dere god informasjon om studiet. Suverent! Da vet jeg litt mer om læringsutbyttene på overordnet nivå, men, Knut Arne, kan du fortelle meg litt mer om de fagene som, eller emnene som inngår i her studiet? Det er jeg spent på. Ja, når det gjelder emnene i her studiet her, så er det jo et studium som går over 2 år, fulltidsstudium, og vi kjører på med 30 studiepoeng per semester. Første semester starter med et emne i samhandlingsteknologi, et emne som gir god innføring i forskjellige samhandlingsteknologiløsninger, og hvor dere skal bli kjent med både teori og med praktisk anvendelse av en del konkrete samhandlingsverktøy som dere skal bruke i øvingsopplegget. Så får dere et emne innen prosjektledelse, hvor dere lærer å jobbe i virtuelle prosjektorganisasjoner og gjennomføre prosjekter hvor for eksempel implementering av samhandlingsteknologiløsninger i en større organisasjon er tema. Så får dere et emne innen vitenskapelig metode, hvor dere lærer både kvalitativ og kvantitativ metode. Dere lærer å skrive vitenskapelig, for eksempel på essayform, som en vurderingsform i flere av emnene her. Så får dere et emne innen IT-støtte av kunnskapsforvaltning, et emne hvor man lærer å utnytte dataen som finnes i en organisasjon eller en bedrift, gjør analyse, bruk det som grunnlag for beslutninger, og så videre. Andre semester starter med et emne som heter for Concurrent Design, og som er på 15 studiepoeng. Concurrent Design, det emnet der er jeg faktisk fagansvarlig. Det er et spennende evne. Det dreier seg om en metode for samhandling som nå er særlig tatt i bruk innenfor oljesektoren. Så hvis dere er sugen på en bra jobb i oljesektoren, så har vi et kjempefag her som inngår i denne masteren som er høyaktuelt. Kan anbefales på det sterkeste. Når det gjelder emnet bedriftstilpasset e-læring, så er det sånn at enhver organisasjon har et opplæringsbehov. Det opplæringsbehovet er vedvarende, og det endrer seg over tid, og man har behov for å drive opplæring selv om organisasjonen også er distribuert, og det dere skal lære i det emnet her er jo hvordan kan man tilrettelegge for samhandlingslæring i større organisasjoner og få den læringen til å være tilpasset det behovet man har til denne tid. Så har vi et emne som heter for implementasjon og anvendelse av samhandlingsløsninger, og her går vi i prosessene til organisasjonen, ser hva som er utfordringene og prøver å få samhandlingsteknologiløsningene til å være med og gjøre forretningsprosessene mer effektivt. Wow! Da har vi fått presentert førsteåret og emnene der. Nå hopper vi over til andreåret. Og
For å hjelpe oss å presentere emnene I andre året, så har vi fått med Monica her, og hun skal si litt om det. Følg med! Ja, hei. Da skal jeg si litt om et fag som heter samhandlingsledelse. Det skal jeg være med å undervise, mest sannsynlig. Hva det for noe? Jo, det går på å se på lederrollen når den skal innføre IKT-basert samhandling, både ved innføring og hvordan lederrollen skal opptre når IKT-basert samhandling introdusert. I tillegg så vil det være fokus på team og kunnskapsledelse. Yes, det var det ene faget. Et annet fag vi har I tredje semester, det heter markedsledelse og forretningsmodeller. I alle bedrifter og organisasjoner som skal ta I bruk IKT-basert samhandling på en god måte, så må jeg også ha en forretningsmodell som støtter opp rundt dette her. På den måten så kan jeg bedre hente ut verdier ved å ta I bruk IKT-basert samhandling, og det vil vi komme til å lære om I dette faget, I tillegg til en del aspekter som går på marked generelt. Det siste store emnet vi har I denne masteren, det selve masteroppgaven. Og Monica, hva skjer I masteroppgaven? Hva dreier den seg om? Ja, masteroppgaven den består av 45 studiepoeng. I tredje semestre så vil dere få oppgave å utarbeide god problemstilling til masteroppgaven som skal godkjennes før dere I siste semestre jobber med masteroppgaven. Ja, det tror jeg var godt sagt. Og I tillegg, det som fordelen med masteroppgaven, I og med at den såpass stor her, så utrolig mange timer dere kan bruke på denne oppgaven. Og sånn som studiet bygd opp, så ønsker vi kontakt med næringsliv, og vi ser helst og gjerne at veldig mange av dere tar masteroppgaven I ekstern bedrift. Så det har vi troa på. Lang og spennende masteroppgave. Yes, da har vi fått en gjennomgang av de ulike emnene som I dette faget. Og det var forhåpentligvis spennende, men det dere sikkert sitter og lurer på, får jeg en jobb? Dette altså en ny, helt ny mastergrad. Og da spørsmålet, det arbeid til dere etterpå? Og det må vi få noen fornuftige svar på, så Knut Arne, hva gjort? Det jobbmuligheter til dem som tar denne masterutdanningen? Ja, jeg mener jo absolutt at det jobbmuligheter for dere som skal ta denne masteren. Det klart det med samhandling og IKT-basert samhandling, det et fagområde som bare øker på, men det finnes faktisk ingen andre masterutdanninger innen IKT-basert samhandling her I dag. Så dette unikt. Vi har gjort en undersøkelse blant en 30-talls større organisasjoner I Midt-Norge, både offentlige og private. Og på spørsmål om de har bruk for kandidatene innen IKT-basert samhandling, så svarer langt de fleste ja, det har de bruk for. Så konklusjonen her at dere vil få jobb. Yes, det var jobbmulighetene. Så kommer det neste spørsmålet. Hvem skal søke? Nå tenker dere kanskje at jeg skal si dere må søke alle sammen, vær snill og kom til oss. Det ikke det som fakta. Fakta at dem vi vil skal søke, dem av dere som smart nok til å forstå at IKT-basert samhandling, det fremtiden. Et annet kriterium for å søke. Dere som ønsker å utføre det fagfeltet dere tok bachelor I, men som samtidig ønsker å være tilretteleggere og gode ledere, som henter det beste ut av andre ansatte, dere skal søke. Det vil si, dere har jo en bachelor I buen her, og den gull verdt. Hvis dere tar den masteren her, så får dere I tillegg utdanning på toppen, som relevant, og som vil kunne gi dere helt andre jobbmuligheter. Andre kriterium, dere som tar den masteren her, det skal være dere som ønsker å bidra til verdiskapning, ved å få ulike deler av en bedrift til å fungere bedre, samhandle bedre. Og så kommer de to litt vanskelige punktene, som kanskje svir litt rann, I forhold til om dere skal søke eller ikke. Vi vil kun ha søkere som motivert til å stå på og jobbe godt. Og dette veldig viktig for oss. Dette en ny master. Det skal bli en kvalitetsmaster. Det skal bli en anerkjent master. Og da trenger vi kun de beste kandidatene som motivert. Så hvis du har tenkt å stå opp om morgenen, hvis du har tenkt å møte opp på skolen, hvis du har tenkt å stå på, hvis du har tenkt å være med og gjøre dette til en god master sammen med oss, da du den rette personen for å søke på denne masteren. Så jeg håper den akkurat deg og du skal søke. Det blir bra. Ja, da håper jeg at du har fått mye informasjon om dette spennende studiet, og hvis du vil vite mer,
Søknadsfristen 15. mai. Jeg håper at du søker. Det lokalt opptak på HIST på denne søknaden. Søknadsprosessen starter du på hist.no/IKT-basert-samhandling. Opptakskravene for denne masteren. Jo, du skal ha fullført og bestått grunnutdanningen din på 180 studiepoeng som ingeniør, bachelor i teknologifag eller tilsvarende. Trenger du mer informasjon om masteren? Da kan du ta kontakt med Knut Arne, Tor Atle eller meg. Jeg håper å se dere igjen til høsten. Toppers! Toppers.